Ja, gåan dag, gode viner og landsmenn. Det var sundt jo i sangen her. God to som okkon hever leit og væra. Luka og styrst og jøknon ar så mong. Vann okkon frelso, fri og fyrirgjeving. God tervid vilja, bera, takkar sång. Vånande kunne vi synja vi og gjørst nokkara. Vi takksam til Herran, og vi hever leit okkon jøknon mong ar. Eisne 2020, et år som gjør det så ørvise enn til undanfarno. For ein år søgjane yngste vid for en øron godt nødjar. Løyde grunande at vi får inn i et år her så omfattande inntriv for at være inn i okkara gjerande sted, som vi ikke har opplevd av oss. Grekars mesotøy, just som varer var av for ein atterleting fram av okkara samfella som for stóran part hever mest år 2020. Ein heimsomfattande farsøtt hever herja som ikkje av enn nu vi færre inn i 2021. Det som ikkje stod i kalender okkara hendte i 2020 og vendte opp og nyer oppa som mengt i tilvøret okkara. Det har vært torrførst, for ikke å si omøvlet, at legge lengtøyer atlaner. Nå måtte vi teka en dag i sen. Kanskje var det eisen godt at vi mynter om det, at vi eier bare henda dagen, og vi vet ikke hvordan morgendageren ser ut. Og ikke underligt at dette har skapt øtta og ampa, avvisse og ensomme vi, kanskje særlig at de eldre. Salmur 91 har vært et attervendende sted i Bibelen som mange har finnet styrke og kraft i jøknesa tøy. Jeg kan si vegna Susan, kone mine, og meg sjølvan, vi eins og kastet av atjer og i som lyftes ryka salme og i Gamla testamentet, salme 91, som jeg får lese nøkker år på sjur. Og vi leser her, han sitter og løvd hins haksta, og bor i skugga hins alvalda, sier i Herran, sjølmøyt, borgmøyn, godmøyn, som løyde av. Så han bjergar ter ur snerro fuglamansins, undan øyande peste, vi fjøren synon, skuiler han ter, under vandjon hansara finner du løvd. Trofeste hansara skjøldur og vernd. Du skal ikkje øttast notta rasslenar, ei pøylen og fløyer om dagen, ei pesten og snøyger seg i myskrunnen, ei søttena og øyer om middagen. Vers 12, det skal ikke ilt henda, og ungen plava skal komme tjaldet tøyne nær, tøy han djevur Anglon søyne bo om at varvaida til av ødlun vevun tøynun. Hette Herren som talar fri til folksøyt, som vi først kan fære gjøgner tøyer ved røntun og plavun. Salmar skrivaren ignorerar ikke skuggasøyna, og at imest hender rundan om okkon, som kan gjøre okkon øtta full, men han viser at han som leitar til Herran, kvilu i honom, nøydist ikkje at øttast nottar myskri. Sjuka kan reka okkon ødl, og det de som har vært rakt av sjuk. Men det mest ikkje at de var glømt av Herran, trøstur imot. Lyfti trygt, varvarslo og fri ikkje tenkt at omstøvnen, men vi given taimon som leitar seg sjølv til Herren. Ja, senast året har haft avbjørngar visser som har kostet nekv. Alt dette feir okkara vitande om. Årgods leter okkara ikkje være ive om at Herren har fullt tamarhalt av støvne, beidja ter og mer, og hessen heime vi. Anki kjemur overst av han, til ber Salmur 91 på om. Mange lyfti i året gods given mitt i røndartøyen ta det ikke var nekka netverk, bortsett seg fra Herren og sjølv, men han var her.
og det gjør det alle måneden. Herren leidde folk så gjennom stormen og røntene. Og i her som færende året har vi alt vært i samme bate, bei tid hjemme i Førjun, vi i bygg i Danmark, og andre i bygg i Ærestane. Versk gods i samkommen og kyrkjen har vært mest av støvene. Men her som en av de vil atterlatnar, være ærer latnar opp. Møtet har vært sendt online, og i Førjun og her nere vi, at nå er det kristnatsloven, og folk har lust hjemme i hus og lust etter årene og haft samfunnet om en frastøv, og det har mange vært glad for. Onker eldre føringer som bor her nere, sier vi med her fire, jeg har omgående vært sånn nekva møte som i her som døv. Sier man til de ymse online møtene som han har kunnet være vid til. Vi har ikke kunnet vidja av Rydshushospitalen til verre, og heller ikke av sjuklingshotellen, men vi har stora parter som noen kunne synge og låta årgods av græsvøtlen utenfor hotellet. Og hotellet kan det være å se folk synge vi, i tunnen og oppi altanen. Og i kristna så pleier sangren at ljøma vi med, men vi har ikke kunnet synge av møtene, til så var tale så avmarska av folk som slapp inn. Men om det måned tar skolan i byrja av atter, for vi i stedet ut og sunge lovsanger til Herren. Og så gjerne helt møte fram innan dora. Ja, Herrens verk vil kunne hilde fram, hovast avmarska omstøver. God utan te var heimeren fortaptur, frileisur myskur, utan nekra vogn, var sunge her, og til ratt. Men vi kunne gledes om at Jesus kom, og at glede bådskapen om han, og frelse hansara i ferden ut i heimen. Men den andre jøkken flere føreska troboar som sitter imsa stedene kring heimen. Tar har båda året om Jesus, omsett skriftene til fremman tungomål, og være til sikning for det folk tar har livet i middelen. Men eisen tar har vært kjerder og verste tarra av korona-farsettene. Bønarløtan, hesen baklingur som kommer ut hver måned, understryker vi atler tøylighet at menn og kvinner i kjøkkenen senaste året ikke har kunnet arbeide som de annars pleier. Vi dvåner dette for å brøydast, men tid som ferden langer ut i heimen vid det gode bådskapen vi hokse om til nødel. Paulus skriver til Filippi samkomne at han som byrjar i godt versk og i tekken skal fullføre til det Kristus er. Samkomman grunnet av Kristus, og hans atlan vi samkommensøyne obrøtt. Okkara kalendarer kunne avvirskes av en pandemi, men ikke Guds kalender. Herren den samme, og han sender vi årsøyt, og han får at fullføre verksøyt. Og for at ende her som vi begynner i Salme 1:5, så lærte dere feste egene av Herren, og kvile i løften hans herre. Tøyt han som bor i skugga hins allvalda, han bor vel. Han tryggur. Læt ikke øttan få løyve til å binde okkar anda og taka frien fra okkar, frien som vi kunne hava i Kristus. Enda frien som styr upp om alt vid. Nu færer vi så mot ljøsare tøyen om søyer, varfor jeg koma, og etter det kommer sommer, vånande vera bedre tøyer ta.
For folk herrans bojar en dæver, ta Herren Jesus kommer at takk okkur heim til søyn, og ta vir alt vel. Jesus sier sjálfur, må gjera versk hansara som sendt meg, så lenge som dæver notten kommer, ta i ønsken kan arbeida. Måtte til eisen vi innskje okkara, at tantonen som fer vir inn i et nytt år, til ære for frelsere okkara, og til sikning for de mennesker som vil leva og i middelen. Skulle vi bia. Herre og frelsere okkara, vi takkar for sikningar og trofeste tøyna og tøy som fjerde ned. Eisne og i 2020 som gjørtest så ørvise for okkara ødel. Takk for nøyene som nødt kvann morgon, eisne ut til nødja og kjenta og ære. Så er det ikke å lette ut tøyner gode henter. Vi bia for myndeleiken ut til landet her vi byggva. Vi bia om et rattar og rattviser avgjere må være tikkner, som til sikning for land og folk. Så bia vi eisen for til landet her to var føtter og gavst ut løy for okken, til minnast her ved sikning og frie tøyner. Jøgnen kom og tøyna skulle alle tjauver være signajer. Og tøy takka vid eisen for troboer okkara ut i heime vil til luka gjørst og tarra og åpna dyr for evangelien. Vi kjatt ham sjuke og lujande og taimon som kommet opp i etles år. Lät det mørkja at det ikke glemt. Og at enda så bia vid om sikning tøyna over okkara føyeland, førjar og ødel okkara kæro her. Vi bia og i navnet Jesus. Amen. Takk for samfunnet og tøyene som færer ned. Godt nødjar og vi ønsker Herrens sikning i vi tekken ødel.